Jeg heter Silje. Jeg 22 år og fra Fågen. Til vanlig så jobber jeg i sykebilen. Jeg ambulansearbeider. Men nå på sommeren og når jeg har fri, så jeg med i slotten og jeg driver med pressing. Jeg jo fra en gård på Fågen, og her driver vi med høns. Vi har 2500 høns som vi driver med egg. Så har vi både angus og høylandsfe, og så har vi jo maskinstasjon som vi driver med slott og sånn på sommeren. Fågen, det en øy ut forbi Finnøy, som ligger i Stavanger kommune. Etterpå så skal vi til Rennesøy, og det en liten time under her, og da må vi ta ferja og kjøre i tunneler for å komme der til. Nå står vi og venter på ferja som vi skal ta over til Finnøy, og den tar ca. 15 minutter. Det fint å ta ferja med traktor. Det vel når du har lange dager, så det den pausen du får i løpet av dagen. Så jeg vil si det ganske behagelig å sitte og se ut gjennom fjorden. I hvert fall på en sånn fin dag som dette her. Forhold det, sånn som i dag, så vi jo
var veldig heldig med været. Nå har dette laget I to dager, og så har vi sprattlet I det, så nå det jo god tork, men som på Vestlandet her, når det regner ofte, så kan det være litt utfordrende I bakker å komme seg opp og at det sleipt og soppet det. Men til nå så har det gått veldig godt I år. Godt med McHale. Så det lett å komme til når du skal skifte kniver for eksempel, eller fylle på olje, og ja, veldig enkelt å ha med å gjøre. Jeg synes jo det veldig enkelt å kjøre, det syver så det skal. Også på min presse så har jeg jo brennplastlufter. Og det synes jo jeg veldig greit. Jeg klarer ikke å lufte de store og tunge rullene helt opp, så for meg så det veldig greit, men ikke bare for meg som ikke klarer å lufte de opp, men for alle egentlig, siden at de uhamslige og ikke bra for ryggen å lufte. Det veldig greit med breiplasten, siden da trenger du ikke å kjøre så mange lag med plastikk. Nå må jeg nett som oppe kjøre litt mer for at de skal holde seg bedre. Så jeg veldig fornøyd med å ha fått breiplast på presser. Og så det enkelt å ha med å gjøre når vi skal fôre dyra, så det liksom så kan vi tømme det på samme plass, både breiplasten og plastikken rundt ballen. Så det synes jeg veldig greit. Så det ut som om vi snart ut og bytte den breiplasten. Skrur du også, eller hvis det skjer noe? Det på pappa som så gav. Det jeg ikke så god. Men når måtte han sist hjelpe deg? Det var et kjede som røg på første slotten. Og heldigvis så var det hjemme på Fogen, så det gikk veldig greit. Ellers hadde det ikke vært noe problem I år. Og vi har vel presset ca. 3000 baller til nå. Uten nesten et eneste feilslag, så det vil jeg si ganske bra. Presso 2019-modell, så den det vel tredje slotten vi har med nå. Den like god enda som den var nye.